Ja, Anders, det her NIN-systemet, det har jo ganske mange typer å velge mellom. Men hvordan går det fram når du står ute i landskapet og skal prøve å finne ut hvilken naturtype du har foran deg? Det sant det at det mange typer i NIN-systemet, og det nok mange som synes at systemet kanskje litt komplekst og litt sånn avansert og vanskelig å forstå. Overveldende. Ja, litt overveldende, ja, men da gjelder det å være smart. Min metode på en måte å starte ovenifra da, og finne ut først, holdt jeg på å si, står jeg i vann eller står jeg på land? Ja. Og bare det valget, så har du jo kvitt halvparten av systemet. Hvis du velger at du er i vann, så har du en halvpart, og hvis du velger at du står på land, så har du en annen halvpart. Så har du på en måte kvittet deg med veldig mye av kompleksiteten og problemet da. Og så gjelder det å liksom jobbe seg noe sånn videre nedover. Da står jeg i skog eller står jeg ikke i skog? Står du i skog, ok, så kommer du på en type. Eller noen typer da. Det kan jo være sumpskog eller det kan være fastmarkskog, men så sjekker du da om det er fastmark eller er det fastmark. Ok, så når du sier sumpskog, da er det våtmark. Ja. Mens hvis du står liksom og er tørr og fin på føttene og sånn, så er du sannsynligvis da på fastmark. Ja. Så det å gjøre sånne valg litt høyt oppe i systemet, så blir du veldig fort kvitt store deler av kompleksiteten i systemet og kommer deg nedover i riktig retning da. Så det begynner på toppen liksom, er det fastmark, er det våtmark, er det vann, altså er det limnisk, er det i bevegelse eller står det stille i det vannet? Sånne valg litt høyt oppe i hierarkiet i NIN-systemet, de leder deg veldig fort i riktig retning, og du blir veldig fort kvitt store deler av systemet. Så start helt øverst og jobb deg nedover. Og så før eller siden så kommer du selvfølgelig til det tilfellet da, at du må velge riktig naturtype innenfor en hovedtype da. Og det klart, da må du begynne å titte nedover på artene. Ok, så da begynner du å se etter arter? Ja, det på en måte først da det liksom blir viktig å få orden på sysakene når du skal velge riktig naturtype da. For at veldig mye kan jo leses ut ifra topografi og hvordan det areal du står på, hvor det ligger i terrenget. Er det en forsenkning i terrenget, så det jo litt større muligheter for at det myr enn hvis du på en toppen av en haug i skogen, ikke sant? Og sånn, så det gjelder å ta en del lure valg helt øverst i systemet, og så jobbe seg nedover. Da blir det mye, mye lettere og mye mindre komplekst. Men hvis du liksom begynner å bla helt i bånd av floraen, eller i bånd av NIN-systemet, og liksom lete etter den riktige typen direkte, da blir det veldig vanskelig. Da blir det hummer og kanari i andre enden nå, tror jeg. Hvis du jobber deg systematisk nedover i systemet, så sjansen for også å komme fram til riktig naturtype mye større. Ja, men hvis du står da, og så har du kommet inn på riktig hovedtype, og så står det mellom to enheter. Da sa du at du måtte begynne å se etter artene. Ja, for at du kan si hele NIN-systemet eller på natursystemnivå jo bygd opp ved artsutskiftinger langs gradienter, og da gjelder det å treffe riktig på den gradienten. Du kan fortsatt hente mye ved å se på topografi for eksempel, for at på kollene selvfølgelig så vil det jo være tørrere enn lenger ned i lisidene, så du kan fortsatt på en måte hente ut en del, men det klart at da må du begynne å bøye deg ned og bestemme arter og få kontroll på det, særlig i forhold til kalkgradienten, men også i forhold til uttørkingsfare og kildevannspåvirkning og andre sånne LKM-er da, som viktige for inndelingen i typesystemet. Ja. Så det vil si at det egentlig ikke helt uoverkommelig der, selv om det mye å velge blant. Så absolutt ikke uoverkommelig og lurt å starte ovenifra og gå nedover og ikke begynne helt på bånd med en gang.